Da skal teknologien være med oss. Det skal være lyd på, og det er iallfall opptak. Før pausen da, så sa vi at godstransport på veg ble tidligere regulert. Det betydde at vegtransporten ble billigere, og du får da en vekst i transporten, som skulle oss den økonomiske veksten i stort sett den vestlige verden, så det måtte fraktes mer godt. Men det ble billigere i New South Wales, og enklere i Storbritannia å bruke vegtransport, og derfor er det den som vekster sterkest. Så innlands så er det vegtransporten som vinner på det reguleringen, og det går raskere. Men, som jeg har sagt, og som jeg bruker da den store... I gamle dager så ble nok det Antonov produsert i Sovjetunionen. Men i dag er det et eget land, Ukraina, så flytypen ble produsert i Ukraina. Og hvorfor lager et stort fly? Jo, de skal frakte store godsmengder. Hvem var det som hadde brukt for det? Jo, første gang så var det militært formål. Men når det er mindre behov for å frakte militært materiell, så er det ledig kapasitet. Og denne kapasiteten er stor. Hvem er det som kan selge store transportmengder? Jo, det er sannsynligvis noen som tjener godt på produkter de selger, som vil si altså at verdien av det produkter de frakter er forholdsvis høy. Og vin fra Europa til Japan er såpass mange kunder som vil ha, at du kan bruke to sånne svære fly. Du ser et tilsvarende fly i den NRK-serien, da byen erobrer verden. I USA, der de bruker flyet til å frakte deler av fly som skal bli fly. Hvorfor lufttransport? Jo, det går raskest. Det er ingenting som går så raskt som lufttransport for å få fram ting. Vi nevnte i sted at det var noe som heter hurtiggående tog som utkonkurrerer luftfarten når det gjelder persontransport mellom Paris og Lyon. Jeg kan ta den kjapt da. Paris, Lyon. Med tog så tok det ca. 2 timer og 20 minutter. Med fly så tok det 1 time. Hvorfor bruker folk da fra Paris til Lyon når det hurtiggående tog kommer? Tog, når det går et fly, så tar 1 time. Og svaret er veldig enkelt. Toget, det starter i sentrum av Paris, og så kjører det til sentrum av Lyon. Flyet må du først ta transport ut til flyplassen, så må du sjekke inn, komme deg ombord og flyge av gårde, og så kommer du til Lyon, så må du få flyplassen inn til byen. Så til sammen så teker det veldig ofte sånn at den timen du flyger er mindre enn halvparten av den tiden det teker å komme seg fra sentrum av Paris til sentrum av Lyon. Så det er 3 klare fordeler. 1. Den bagasjen jeg tar med meg inn på toget, får jeg med meg til Lyon. Det var ikke alltid du gjorde med flyet. Bagasjen din kunne godt være sånn at du ble lastet inn på et fly, men det flyet skulle dessverre ikke til Lyon. Det er den ene. Den andre, her, og i alle fall når du kom, kunne jeg sette meg i en restaurant inne på toget, ta med meg en forretningskollega, for jeg skulle til det finansielle sentrumet i Frankrike utenom Paris, så vi kunne rett og slett gjøre jobben delvis underveks, og i alle fall forberede det møtet vi skulle ha i Lyon. Så det var mye enklere, det var mye bedre plass, det var mye mer komfortabelt. Du kunne vandre i toget hvis du begynte å bli dårlig til beins eller følte behov for det. Så alt da var. Men den viktigste grunnen er da altså, du starter i sentrum, og går ut i sentrum. Og du slipper all den transporten mellom, som gjør at du kan få problemer underveis. Og så kan du si at hvis det er dårlig vær, så kommer du sannsynligvis frem med toget. Du trenger ikke komme frem med flyet, og i alle fall ikke i rett tid. For det viser seg at når du kommer fra flyplassen, så skal det avvises. Og det tenker 20 minutter ekstra. Så i stedet for å bruke 2 timer og 20 minutter, så bruker du for eksempel 2 timer og 40 minutter. På en mindre komfortabel reise, og billigere, for det var i starten, og derfor kan du si at lufttransporten fikk en konkurrent når du fikk opp farten på togtransporten, det gjelder persontransporten. Men i utgangspunktet, du snakker med deg om den lufttransporten du får, går raskere enn togtransporten.
eller vegtransporten, eller hva måtte være. Så når sektoren ble deregulert, så betydde det rett og slett at det ble enklere å lage et transportopplegg av et privat selskap som kunne da konkurrere med for eksempel et eksisterende offentlig selskap. Så det du fikk i Norge da var at NSB, offentlig, fikk konkurrenter på veg som utkonkurrerte NSB. Og NSB måtte da satse på spesielle godstransporttyper som var voluminøse, tunge, men med låg verdi. Så med deregulering så overtok vegtransporten framfor togtransporten først og fremst. Så det som de deregulerte til å begynne med, det var altså vegtransporten og togtransporten. Så skal du få 15 minutter til å tenke på veg. Hvorfor kan ikke du deregulere alle offentlige reguleringer av veg? 15 minutter. Nå starter klokka. Så ikke alt kan dereguleres, er hovedpoenget så langt. Men hva er det som gjør at det kan dereguleres da? Er en, du får ny teknologi. Det betyr rett og slett at du får for eksempel andre typer biler, lastebiler, det måtte være. Men først og fremst får du biler som går raskere, kan ta større transportmengde, kan fryse, eller i alle fall kjøle ned produkt underveis, du kan gjøre begge deler. Så det er den ene. Så teknologien går i retning av å utvikle bilteknologi. Du får togteknologi også, men det blir ikke akkurat det samme. Så teknologien taler for deregulering, altså at flere private aktører eller flere aktører ikke underlagt regulering for å drive transport. Den andre er inntektsveksten fra 45 til 75 i alle fall, er det en sammenhengende vekstperiode i stort sett hele den vestlige verden. Og det betyr rett og slett at folk får bedre råd. Når folk får bedre råd, så handler de mer. Når folk får bedre råd, så kan de kjøpe seg nyere, mer moderne biler. Så det er den andre. Så inntekten vekser, så flere kan delta eller kan bidra i transportsektoren. Men så vekser jo behovet for transport ved globalisering. Og det betyr at de fleste reguleringer som i utgangspunktet var nasjonale, kunne ikke gjelde for transporten, for du regulerte den i ett land, og så var det helt andre reguleringer i et annet land, og derfor så måtte du enten fjerne reguleringen, eller så måtte du tillate at de som brukte transportnettet mellom land måtte ha enklere forhold å tilpasse seg. Så for å i hele tatt få dette her til å flyte, så måtte du altså deregulere. Og så er det en endring, politisk endring, der han ønsker seg mindre offentlig styring og færre reguleringer av aktiviteten. Og derfor skal vi si at alle de fire spiller sammen i retning av å fjerne reguleringer og overlate til private aktører til driver, det heter privatisering. Så deregulering betyr at han fjerner reguleringer som var, og det kan være mange typer regulering. Når du fjerner reguleringene, så betyr det at de selskap som hadde en fordel av reguleringen, for eksempel de statlige jernbaneselskapene, de var sterkere konkurranse eller for vanskeligere for å holde på sin del av godstransporten eller persontransporten, og privat aktører ble mer og mer vanlige. Og så er jo en av transportmidlene, for nå har vi vært innom veg, luft, sjø og tog. Den siste som er nevnt er da rørtransport. Så kan du si, vanligvis så sammenligner vi oss med Midtøsten, men i denne sammenheng kan vi gjøre det. Men hvis det ikke er helt for komfortabelt med Midtøsten, kan vi gjøre sammenligner oss med Midtvesten, og for tiden Kanada til USA. For da du frakter gjennom røret, er i hovedsak to ting, i alle fall hvis du er på Vestlandet. Det ene er gass eller olje, mer gass enn olje. Selv om du har oljerørledninger, så er det flere gassrørledninger fra Nordsjøen til Europa. Det
skulle jo selvsagt få mer gass, men det er den viktigste grunnen til at røyltransport i Norge er viktig. Du skal frakte olje og gass som de finner på norsk sokkel ut til kundene som ikke er i Norge, men på kontinentet, og da må du ha et røyrsystem. Det ligger på havbotten og går til i alle fall England, Skottland, Tyskland, Nederland og Belgia, og videre på land til land i Europa. Og der møter de et annet røyrledningsnettverk som kommer fra Russland, delvis gjennom Ukraina, som er gass, og nesten utelukkende gass, så vidt jeg vet. I Kanada så er det altså frakta olje produsert i Kanada til kundene som er i USA. Det andre røyrsystemet vi har, og som jeg tror de færreste av dere ser, for det er røyrsystem som går i tunnel. Det går ifra her, dette er en dam, opp her er det vatten, så går det ned hit, det er en kraftstasjon, og gjennom fjellet i en tunnel går det et rørnett som fører vatten ifra her til her og ut. Men da er det Kjøsengen Sundmøring som foreslår at det vattnet som du har her, som renner gjennom et rørsystem og lager kraft her, det er jo rent. Så hvis du teker det og samler det opp, så kan du selge altså ferskvatten til folk i Midtøsten. At det ikke skjer betyr at det ikke er helt enkelt å få til. For den vanlige måten så er det vattnet som du har brukt til kraftstasjon, det er jo sånn at det fordamper, så kommer det ned som regn, og så går det rundløpet da. Så det han ønsket var å flytte den der rundløpet fra Norge til Midtøsten og tilbake. Det blir i hvert fall godstransport av det. Og det vil sannsynligvis være privatisert. Kanskje det blir regulert, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall et eksempel på at du kan utvide markedet for gods hvis du er kreativ nok, men jeg tror ikke det er helt enkelt å få det til. Vanligvis har du offentlig regulering. Det er veldig vanskelig å tenke seg privat regulering av transport, men det mest vanlige er den direkte kontrollen. Og det er dere som har bil, ikke sikkert for mange, de vet at med visse mellomrom så må ha en såkalt EU-kontroll, som betyr at du kontrollerer at bilen holder en foreskreven standard. Den andre typen regulering var regulering av selskap. Og den som går på regulering av selskap, jeg tror ikke de tenker på det til daglig, men det var rett og slett å si som så. Her er et godstransportselskap, eget av en privat aktør, som tilbyr seg å frakte gods fra A til B. Hva er problemet med å frakte det fra A til B? Nei, hvem som helst kan egentlig gjøre det, men la oss si at det der å frakte fra A til B er farlig, så er det en regulering av farlig transport, det er den ene. Men den aller viktigste reguleringen for de som leger den her, og ikke eier transporten selv, det er jo om godset kommer fra A til B. La oss si at du har leikt en transportør, så kommer han halvveges, skal han kjøpe bensin, og så viser det at det kortet han har tenkt å kjøpe bensin, det er ikke det penger på, for selskapet har problemer med å finansiere aktiviteten. Så en av de viktigste reguleringen av transportselskap som transporterer gods, var å garantere at selskapet overlevde, sånn at det kunne gjennomføre transporten, så det var en finansiell regulering av selskapet. Eller kontrollen om du vil. Og så er det sånn at hvis du skal bygge deg en veg, så kan vel privat ha råd til det. Skal du bygge deg en tunnel, så kan privat ha råd til det. Men vårt eksempel er Kjøsøy fra Sunnmøre, om en herværende bank som heter Sunnmørsbanken, som var med og finansierte tre tunneller fra Ålesund ut til Vigra og Valderøy og Godøy. Jeg tror vi rekner på det etterpå, at hadde de ikke bygd Godøy, så hadde de kanskje overlevd. Men det var et eksempel på en privat finansiert tunnel. Går alle sånne selskap dukken sånn som på Sunnmøre? Nei. Her i Molde har de nå revet et bomstasjon for et privat tunnelbygg mellom Molde og Frena. Så det går an at private aktører har det, men vanligvis så vil det være offentlig finansiert. Og hvis du skal i alle fall bygge deg i bru nå, så er de så dyre at det er veldig få private bruer du får bygd. Så det er den viktigste.
skal du bygge deg jernbaneskinne, så bør du i alle fall ha en rik stat i ryggen. Så det er de som går på selve selskapet. Så er det som går på miljøomsyn, som gjør da at du ønsker at effekten på det miljøet du kjører i er da en, mindre forurensning i, mindre støy i, og så videre. Om du lurer på hvordan det kan virke, så kan du av og til gå inn på BT, tror jeg, og da får du et bilde fra Danmarks plass som viser hvorfor det kan være god grunn til å ha regulering som teker miljøomsyn. Så er det det at transporten skal være trygg, og det som er farlig transport, men det kan også være andre grunner. Tenk at hvis du skal frakte gods fra A til B, og det er for eksempel lette komponenter du frakter på, så må de altså sikre sånn at de ikke flyger. Men den viktigste offentlige reguleringen av transport, som de fleste bruker ikke tenke på, det er når du kjører langs vegen, så dukker opp et skilt, så står det for eksempel 60, og så står det 70, og så står det 110, og hva måtte stå. Det er altså fartsregulering. Så det er den ene av de. Hvis folk vil kjøre så fort som de vil, så er det direkte farlig i enkelte tilfeller. Så det er den ene. Den andre er denne her. Du skjeler retningen trafikken går i, slik at på ene siden går han den vegen, og så går han motsatt veg på andre siden. Og da kan du dele han opp med fysiske deler, men i alle fall sånn at du har et gul stripe som indikerer at hvis du kjører den vegen, så skal du kjøre på den siden av gule og på den siden, slik at du hele tiden har gul stripe på rett siden. Og så er det spørsmålet for de kjappeste brikker. Er dette vegsystemet i Norge eller i Storbritannia? For de er ikke helt like. Det som er rett siden i Storbritannia, det er feil siden i Norge. Og derfor så må du ha en regulering som forteller at hvis du er ute og kjører på en veg, og det er gul striper, så må du kjøre på en bestemt side av den gule striperen. Hvis det er sånn at det er bare envegskjøring, så kan du ikke kjøre mellom en retning. Den type regulering må det alltid være, for det gjør transporten tryggere. Og det vi vet er at hvis det ikke er sånn at du kan krysse over i motsatt kjørebane, så er det tryggere og mindre risiko for det som skjer. Og så sammen er det altså sikring av selve avviklingen av transporten, som jeg nevnte. Men den siste og mest diskuterte, i alle fall i Bergen, det er hvis folk ønsker å kjøre på denne vegstrekningen her, la oss si klokka 07.45, så skal de betale ekstra sammenlignet med de som kom på vegen 2 timer før, eller som skal motsatt veg, da vi kommer til 14.45, så betaler de mer for å kjøre på den vegstrekningen enn hvis de kjører, la oss si, klokka 17.15. Vegprising. Som ikke må blande sammen med bompenger, for bompenger er det som bruker til å betale vegstrekningen. Det er altså staten ikke tekker hele kostnaden. Mens vegprising er en varierende pris alt etter når du kjører. Og det er da den siste typen regulering. Og hvis du kikker på den NRK-serien, så vil du se gode grunner til at du har vegprising. Men det får være opp til deg om du har tenkt å bruke tid på den NRK-serien. Så i Bergen så har de da vurdert og vedtaket at fra 2016 skal de ha differensierte vegpriser. Og så kan du si, hvorfor gjør de da når de gikk til valg på at de ikke skulle gjøre? Det er et valg til høsten, slik at de som utgjør bystyret i Bergen om 9 måneder, de kan ombestemme seg, slik at det ikke blir. Men det du kan risikere er at de som vil ha vegprising, de vinner for at folk i Bergen ønsker seg vegprising, eller de kan få den motsatte effekten at de som vil ha vegprising, de taper valget, for folk i Bergen vil ikke ha det. De som bor på Danmarks plass vil nok ha det, men de får valget til høsten viser. Så følg med og sjekk hva valgresultatet blir for Danmarks plass kretsene i Bergen.
Og så er det et spørsmål, hvorfor er ikke datomerking en løsning? Det vil si altså at hvis du på mandag kjører til byen, så må du ha oddetalregistrering, altså 1, 3, 5, 7, 9. Hvis du kjører på tirsdag, så må du ha partallregistrering på siste nummeret, altså 0, 2, 4, 6, 8. Det var prøvd i Aten. Og hvis du lurer på hva det gikk i Aten, så kan du si, det kan være argumentet mot datamerking. Man kan bruke 30 sekunder til på å si, altså, problemet med datamerking er at de fleste familier vil ha enten allerede ha, eller kunne skaffe seg to biler. Den ene, oddetal, den andre, partal. Og det betyr at med datomerking for å regulere trafikken, så lurer du ingen, og de lurer de som prøver å bruke datamerking. Det fungerer ikke. Ok, men grunnen til at du får vegprising er delvis miljøeffekter, i alle fall hvis du ser til Bergen. Og det med miljøeffekter er viktigere nå enn for 30 år siden. Hvor langt tilbake i tiden kom for 30 år siden? Det kom til 1984. Det skjer noe på slutten av 80-tallet som statsministeren i Norge er med på, som er en dame. Første dame som var statsminister i Norge på 80-tallet ble jo statsminister. Og den innsatsen hun gjør er mer verdsett internasjonalt, for det de ender opp med er en konferanse i Rio, der de bestemmer seg for at det er høyst sannsynlig at mennesker skaper en del effekter som påvirker miljøet, og det er viktig å redusere de effektene når de er skadelige for folk. Den mest vellykka endringen som skjedde internasjonalt, den skjer rundt disse tider. Du får en konferanse i Montreal, så nekta bruk av KFK-gasser. KFK er ikke Kristiansund fotballklubb. Det er altså en klorforbindelse som var brukt, klorfluorforbindelse som var brukt i kjøleanlegg. Så det var altså teknologien som kravde dette, disse her klorfluorkomponentene ble brukt for å kjøle ned. Bestemte seg for at de skulle kvitte seg med bruken av det, og i løpet av kort tid får du ny teknologi. Så av og til er det et eksempel på at ved å gå inn for internasjonale ordninger, så kan du få fram ny teknologi. Og det som skjedde var at de som lagde disse her, de fikk ikke laget mer. De som lagde alternativet fikk laget desto mer, og det ble en veldig lønnsom investering for de som gjorde det. Ok? Da er vi ferdige med veg, og er så vidt innom det som heter innlandsk transport på Elva og Kanalen. Det er ikke mye av det i Norge. Det er mer av det i Europa, men ikke så mye at vi vil bruke tid på det. Det er enkelte land som har det. Frankrike, Tyskland og Nederland er de viktigste. Det finnes da en del andre ting. Og hvis du googler eller på annen måte leter på nett, så vil du finne ut at det finnes din elvetransport mellom to hovedsteder i Europa. Det er de hovedstaden som ligger nærmest hverandre i avstand. Så kan du finne ut hvem det er. Men det viktigste når det gjelder vegtransport som går på sikring, det sier seg selv, så vi bruker ikke tid på det, men at det må være et offentlig ansvar, sier seg selv, for det er ingen private aktører som kan håndheve det. Som kan si, i Mexico kan private aktører påvirke hva som er lov og ikke lov, men det normale vil være altså at det er offentlig ansvar, så de som har lovregulering og politimyndighet vil være et offentlig ansvar, og de som har sikringstiltak hver dag. Så hvis det dukker opp en bil ved siden av deg, du er ute og kjører med gods som er litt løst lagret på hengeren din, så bør du i hvert fall finne ut om det er en politimann som kommer eller ikke. For det er han som kan stoppe deg, og ingen annen. Så var vi innom intermodale og multimodale transportløsninger. Altså da at du bruker mer enn et transportmiddel intermodal, eller at du kan velge mellom transportmiddel multimodal. Men det som skapte en annen revolusjon, som gjorde at du fikk framvekst av det, er konteinerne.
Og jeg tror at du ser mer om det i serien. Men poenget er altså en container, en firkantet kasse. Det er to forskjellige typer containerer, men de har to hål her. Og det betyr at de kan plasseres på noe som går på hjulet. Og da er det i hvert fall lett å se at det er to ting som går på hjulet. Det er tog, og det er biler. Men det kan også være sånn at du kan putte det inn i en større boks, ta vekk hjulen, og da kan du ha et containerskip. Så det du fikk da var altså at på land brukte de biler, eller tog, til å frakte containerer i mindre mengde, og så samler de containerer i havn, så frakter de fra land til land på sjøtransport i store containerskip. Og på norsk heter det et ro-ro-løsning. Ro-ro til fiskeskjær. Det betyr altså roll-on, roll-off. Så du altså triller inn på et båt, og så triller du av igjen. Nå er det mer at du løfter av og på. Og hvis du ser NRK-serien, så ser du sånne kransystem som finnes. Men det, når du gikk fra ro-ro til kransystem, så reduserer du tiden og flytter deg fra land til sjøfartøyet veldig mye. Og det er det som gjorde suksess. Og så er det bare en forenklet måte å bruke et kransystem og flytter deg fra veg eller jernbane opp på skip, og det gikk fortere. Og det er det som på engelsk heter containerization. Altså de bruker mer og mer container. Så alt er ferdig lagret inni et boks, og som kan fraktes fra dør til dør, men de bruker det delvis undervegs og frakter det på sjøen. Og dette kan også være en elve- og kanalløsning, som gjør at det er flere og flere områder, og flere godstransportører, som kan bruke dette transportmidlet. For du har fått det inn i en boks, i en container. Men for de som er interessert, så er altså innlandske vannveger, de konkurrerer med tog. De går sakte, de har låg verdi og stort volym omfang. Hvorfor det går sakte med tog er at de er lågere prioritert enn persontransporten, som gir togselskap i større inntekter. Så reguleringen av tog er sånn at små segment som godstransporten egentlig blir i forhold til persontransportmarkedet, må vente på tur. Og jeg tror at i alle fall 10 år tilbake i tid, så var gjennomsnittsfarten på togtransport med gods cirka 19 kilometer i timen. Da ble det ikke fort. Det betyr at du frakter gods som tåler lang tid transport. Ikke nødvendigvis er verdifulle, så du kan vente med at det kommer fram. Det vil si at verdien per kilo, eller per kubikkmeter om du vil, er ikke høy, så du har rett og slett ikke råd til å ha et dyrt transportopplegg eller et krevende transportopplegg. Hvorfor det har med da blomstertransporten, så kan det bla tilbake og si, grunnen er kort og godt at hver blomster veger veldig lite, så vekten av en tulipan er liten, men verdien av en tulipan i forhold til vekten er høy. Så det er det som er det avgjørende. Altså hva verdien av hver kilo av det godsmengden du frakter avgjør om kan velge en dyr eller en krevende transportløsning. Det som heter premium. Men dereguleringen startet på 60-tallet. Privatiseringen kom litt senere, men som alt som endret seg i Norge, så begynte ikke det i Sverige, men det begynte i USA. Det var altså ikke sånn at Europa ønskte seg deregulering når dereguleringen startet i Europa. Grunnen til at du får deregulering er altså at det er overnasjonale eller internasjonale løsninger som gjør at du har trenger å ha et godsopplegg som kan gå fra land til land utenom at du må endre godstransporten underveis for at det er underlagt ulike reguleringer. Og det må være rett å si i denne sammenhengen at Europa er ikke bare det som drever fram deregulering. Tvertom. Og da er vi tilbake her til TGV. Å lage hurtigtog-konseptet i Frankrike ville ikke vært mulig i deregulert
indiregulert marknad. Det måtte være sånn at Frankrike kunne tillate en fransk løsning uten å komme i strid med et EU-regelverk. Hvem det startet da etter du fikk deregulering som skjer i New South Wales og Storbritannia i 68? Jo, det startet 10 år senere i USA. Og det startet med luftfart. Ja. De som startet prosessen var en person som heter Khan, en annen og alt sammen til mannfolk var en kar som heter Kennedy, og den siste var Ford. Og Ford er ikke bil, men det er en president. Gerald Ford er den eneste presidenten i USA som ikke har vært valgt i et valg. Og grunnen var at han som var president før han, heter Richard M. Nixon, ble trua med riksrett, men gikk av før han trua, og da overtok vicepresidenten hans. Vicepresidenten til Nixon heter Gerald Ford. Grunnen til at han var vicepresident var at vicepresidenten til Nixon var teken for skattesnusk, så han hadde måttet gå ut av. Så du kan si at for en president som ble tatt for snusk, så kan det være greit at vicepresidenten han valgte seg var det samme. Jeg vet ikke om det var pent sagt, men poenget var at når Spiro Agnew, som var vicepresidenten, ble dømt i skattesag og måtte gå av, så måtte Nixon plukke ut seg en ny vicepresident. Det ble Gerald Ford, og Gerald Ford han måtte da overta når presidenten selv måtte gå på grunn av trusselen om riksrett. Ford ønskte å deregulere luftfarten. Så han var president. Kennedy satt og ledet justiskomiteen i senatet, og skulle du endre på reguleringen, så måtte justiskomiteen i senatet gå inn for det. Og Ford var republikaner, og Kennedy var demokrat, men de var enige om en ting. Det går an å starte og deregulere luftfart. Hvem var så Khan? Jo, Khan var han som ledet reguleringsmyndigheten av luftfart. Og enkelt sagt så var grunnen til at den prosessen startet var at når du var ute og fløg i USA så var det dyrt. Hva fikk du når du fløg på en dyr flytur? Jo, du fikk gratis mat og aviser. Men strengt tatt så er det de dyreste aviser og den dyreste maten som var mulig å få i USA, sannsynligvis på den tiden. For de fleste som reiste var ikke sånn som gikk på dyre restauranter, var å flyge med fly. Og det de fant ut av var, la oss gjøre noe med luftfarten. Det går an å deregulere den. La flere aktører slippe til. Og da fikk vi, ser ut som i sol, men det som heter hub and spoke. Så vil si nav-eikesystem. Ligner på en sykkel. Navet er der det er mest aktivitet. Eikene er sånne rute inn mot hovedaktiviteten, så det er det vi kaller matrute. Så det han fikk det i USA var et deregulert luftfartopplegg der flere aktører kunne flyge. Det er flere greier mellom hovedstrekninger, og så hadde de selskap som matet inn passasjerer til hovedstrekningene. I Norge så vil dette her være Molde, Ålesund, Vigra og Kristiansund. Dette er Gardermoen. Så her er det mindre flyselskap som frakter passasjerer som skal til Gardermoen. Fra Gardermoen så skal de kanskje bare til Oslo, men noen skal til København. Og det er to såkalte nav i et sånt system. Så det du får da er at Gardermoen blir navet til København. Først mater de fra Molde til Gardermoen, og så er det en moldenser som skal ut for eksempel og spille fotball ute i verden, han reiser via København. Og derfor så får du mer trafikk på disse hovedstrekningene mellom NAV enn på det der. Trudda. Så da han var bekymret for noen deregler til luftfartene, hva skjer med det området som i dag er utkantsområdet hvis du deregler luftfarten? Og alle var bekymret for at det forsvant deg i ruten. Det motsatte skjedde.
Og grunnen til at det motsatte skjedde er at du får dette NAV-ekosystemet. De som flyger på hovedtrekning her, de trenger passasjerer. Hvordan finnes de passasjerer? Jo, spreid rundt om den NAV-en. Det som bare de hentes inn, og hvis du skal hente det inn, så får du hente inn flere hvis det flyger flere fly enn færre fly. Så han fikk altså en deregulering av luftfarten, som startet under Ford, som ville da, og ble gjennomført under neste president, som var Carter, og de fikk ikke den nedgangen i periferitrafikken, men tvertom en oppgang i antall ruter, for det var mer og flere som fløg fly. Altså var deregulering av luftfart et eksempel på at det var en vellykka måte å drive politikk, og det betyr at du fikk flere aktører. Og i pausen, som begynner om 23 sekunder, så kan jeg få tenke litt på hva har Virgin med dette å gjøre. For Virgin var det største, eller i hvert fall en av de store plateselskapene i Storbritannia på denne tiden. Og de kobles med opp mot luftfart, og det er ikke for at det er musikk ombord på flyet, men det skal vi ta etter pausen. Så da tar vi en pause nå.